Mitt spørsmål går til fornyings- og administrasjonsministeren. Statsråden har jo ansvaret for statlig administrasjon og for å fornye og effektivisere statlig sektor. Under den rødgrønne regjeringens tid så ser vi at byråkratiet har est ut på en rekke områder. Og det er lite som tyder på at dette vil endre seg. Siden starten av 2007 har antallet ansatte for eksempel i Statens vegvesen økt med 1473. Det betyr at Vegvesenet har fått en ny ansatt hver dag siden 2007, uten at det bygges særlig mer ny vei. Analyseinstituttet Menon la også denne uka fram en rapport for akademikerne om offentlige innkjøp som viser at det kan spares. Med et forsiktig estimat mellom 20 og 30 millioner kroner i året på dette området. I tillegg ser vi i helsesektoren at i spesialisthelsetjenesten har det kommet over 12 000 nye årsverk siden sykehusreformen ble innført, men over 6 000 av disse er ikke-medisinske stillinger. Kommune-Norge blir også dyrere og dyrere. Det er ikke nødvendigvis statsrådens ansvar, men det er regjeringens, og administrasjonen vokser og vokser. Faktisk vokste byråkratiregningen med hele 6 milliarder kroner fra 2005 til 2009. I meldingen om stat og kommune, som statsråden selv var inne på tidligere i dag, som vi nå behandler i komiteen, så peker regjeringen på at det har vært en kraftig økning i statlig regelverk på de største sektorene i kommunal virksomhet. Og regjeringen sier også at man må se på direktorater. Det står faktisk at regjeringen mener det er behov for mer kunnskap om hvordan endringer i direktoratet sitt ansvar og arbeidsoppgaver teller inn på den kommunale handlefridommen. Derfor vil vi bli sett i gang tiltak for å skaffe forskningsbasert kunnskap om dette. Spørsmålet blir da, deler statsråden Høyres bekymring for det voksne byråkratiet? Og hvis ikke, hva mener statsråden det er som har sviktet de siste 7 årene? Statsråd Aasrud. Ja, at det har blitt 1473 flere ansatte i Statens vegvesen, tror jeg er et uttrykk for at denne regjeringen har satset voldsomt på samferdsel. Det brukes mye mer penger på samferdsel, og da er det også viktig at vi klarer å gjennomføre gode samferdselsprosjekter til riktig kvalitet og riktig pris, og da må det altså være noen som sørger både for at de innkjøp av Statens vegvesen gjør er riktig, og at vi sørger for at de private virksomhetene som leverer tjenester for å bygge de veiene blir kontrollert, sånn at man får god kvalitet på det man kjøper. Så er jeg enig i at det er viktig at vi har fokus på blant annet innkjøp, og gjøre innkjøp effektivt og riktig er et godt bidrag til å redusere bruken av byråkrater til arbeidsoppgaver som vi heller ønsker å bruke over i andre deler av velferden. Og da er det viktig at vi hele tiden går gjennom og ser om det er mulig å gjøre innsparinger, gjøre tiltak som gjør at vi driver offentlig sektor mer effektivt. Og da mener jeg at det digitaliseringsprogrammet som vi legger fram nå er et viktig virkemiddel til det. Det at vi klarer å ta i bruk digitale hjelpemidler, digitale arbeidsprosesser, bidrar til at vi også reduserer byråkratiet. Det har vi sett innenfor Skatteetaten, Lånekassa, Statens lånekasse. Men det er store og krevende arbeidsoppgaver som står foran oss for at vi skal kunne ta i bruk og effektivisere godt nok i hele sektoren, sånn at vi også har tjenester som henger sammen. Helleland til oppfølging. Ja, det var litt vanskelig å følge med på den pressekonferansen om digitalisering, for den foregikk samtidig med Stortingets spørretime for 2 uker siden. Men det er en del andre element som regjeringen da åpenbart ikke har tenkt å gjøre noe med. Og spørsmålet er jo da om det er slik at regjeringen mener at antall hoder i offentlig sektor er et godt mål på velstandsutviklingen i Norge. Er det effektiviseringsdriv i regjeringen? Det er den må stille seg spørsmål om. Jeg har ikke hørt noen gode forslag fra denne statsråden på hvordan man nå skal effektivisere offentlig sektor, utenom da den nevnte digitaliseringsmeldingen, som er nok en melding som da skal iverksettes på sikt. Spørsmålet er da om statsråden kan tenke seg å fornye mer og administrere mindre, eller er fornyingsbegrepet et tomt skall uten innhold? Statsråd Aasrud. Ja, jeg kan opplyse til representanten Helleland at pressekonferansen finnes på regjeringen.no og kan ses når som helst, helt uavhengig av tidspunkt.
De viktigste grepene som er gjort av vår regjering når det gjelder å fornye offentlig sektor, er jo de store reformene som går på pensjon, som går på uføre, som går på å effektivisere helsevesenet vårt, som er å gi tjenestene på riktig nivå. Samhandlingsreformen er en svær fornyingsreform som bidrar til at vi bruker ressursene våre riktigere enn det vi har gjort tidligere. Det er de viktigste grepene. De viktigste grepene skjer i de enkelte sektorer, med hvordan vi drifter og organiserer de forskjellige tiltakene der. Statsråd Giske er nå inne og ser på Innovasjon Norge. Det er et godt eksempel på hvordan vi hele tiden bidrar til å fornye og sørge for at mest mulig av offentlige budsjetter kan brukes til velferd og ikke til byråkrati.